Vår neste deltaker står med ett bein I to vitt forskjellige kulturer. Men kanskje det akkurat en slik bakgrunn som skal til, skal hun klare å realisere sin store drøm. Jeg heter Annalisa, jeg 21 år og fra Borgen Asker. Helt siden jeg var liten så har jeg sett for meg stå på en scene med masse folk. Da hadde jo for eksempel vært kult å være med I et talkshow hvor jeg var artisten. Det jo lov å drømme, det ikke? Mine damer og herrer, her hele Norges Annalisa! Du nettopp hjemkommet fra turné I Europa. Det har jeg. Hvordan var det? Fantastisk. Bare konsertene, hvor mange som har dukket opp. Hvor mange som har kommet. Helt fantastisk. I og med at jeg mixed race, altså mamma fra Norge, pappa fra Ghana, så har jeg også hatt to ulike kulturer, både musikkmessig og generelt. Da. Det gjør at jeg tror jeg har fått en egen sound. Power to the people. Peace and love. God loves Africa. Du har med deg hele skokken, du. Ja. Ja, hvem det du har med deg? Jeg har med min kjære mamma, Tone. Så har jeg med pappa, Bobby. Søsteren min, Beatrice, og min beste venninne, Sunete. Men det pappa som har vært din største inspirator I forhold til musikken? Han beroliger meg, for det han som støtter meg. Jeg vet at det her noe han har hatt lyst til å se lenge. Dette ditt første store skritt inn mot berømmelsen, eller? Jeg har ikke følt meg så klar som nå, da. Først nå jeg... Let's do this! Jeg bare klar, jeg bare! Jeg litt skjelven. Jeg redd for at det skal påvirke, men jeg prøver å tenke, ok, som jeg alltid har sagt til folk, og som jeg sier til meg selv, bare vær den du. Du den du så går det greit. Det var strålende. Og så du jo så utrolig skjønne. Så det jo bare en bonus, for stemmen har jo vunnet meg over allerede. Altså, jeg sikker på at dere connecter på en hel masse plan og nivåer som jeg ikke skjønner noen ting av. Tenker du sånn svart greie, liksom? Og mye annet. Men jeg vet om ett nivå der jeg har et kjempefortrinn, og det kvinner. Kraften. Meg og deg sammen, vi en eksplosjon som kan få til alt mulig. I feel you! Og jeg ser, ja, det er herlig. Med et sånn type talent, jeg så deg danse, da var jeg liksom, ok, greit. Og så snudde jeg meg, så bare, hadde jeg ikke vært gift, liksom, Og så tenker jeg da at du har alt som skal til. Så vi bare, du vet, litt sånn leire, og så former vi litt, og så koser vi oss. Og så, jeg føler bare en sånn tiltrekningskraft, den veien her, at du hører hjemme, rett og slett.
Ikke pin henne noe lenger, bare si det. Du blir bare distrahert du, hvis du skal jobbe med henne. Nei! Jeg klarer å beholde roen og fokusere på hvordan vi best skal gjøre deg til finalist og stjerne. Oh, jeg trodde ikke det skulle være så vanskelig å velge. Men Yusuf, du snudde først. Ja. Jeg vet at alle sier det, men det er sykt. Hvertfall når du aldri har meldt deg på noe som er før, og har brent for deg sykt lenge. Bare for å komme ut der, vise hva jeg står for. Ja, jeg tror det er mange som er veldig stolte. Det er det. Åh, så kult. Nå kommer kona mi til å drepe meg. Ja, jeg tror det. Nå ble jeg single etter den sendingen her, i hvert fall. Ja, Annalisa og familien kan virkelig dra hjem og feire. Annalisa, du er den beste! Du er!